and the internet police. Sitter jeg ikke noe baller i det hele tatt? 1-5-1-6, men det er dårlig. Ja. Hvor da? Dødstallen, der er dårlig. Anders, må du få noen killer? Ja, jeg må det. Går du dårlig? Skal du ikke se på gamene deres da? Nei, du må ikke det. Noobs. Noobs, boobs. Er det første gang du spiller, Simon? Jeg? Ja, er det... Simon, tror jeg, ja. Ja, bare siden han... Hva er det å bli inn over det? Hvor house og sånn, jeg vet ikke. Nei, jeg tror ikke. Du er egentlig ikke gjør det. Hva er det der, da? Fikk med en kvitt, da. Auto-sniper. Åh. Ikke gå rundt der, da, vet du. Ja. Han er på story, ja. Han står, ja. Jeg flipper hele veien. Åh, jævlig bra smoke. Jeg hater noe gus. Connected Viking, det er... Ikke tørre, for det er disconnected working. Hvor er han sånn her til høyre på deg, holdt om å si, rett frem der da? Der? Tror du på meg? Nei, jeg så ikke på den. Han passer nei, ned på Russian. Nei, meget, meget. Må ikke ta den her da, nesten da. Ja. Det er på min. Prøv å få den skallen min. Det går opp meg da. Hvor gikk vi? A? Flashback. Plante, plante, plante. Pass på ifra det setet. Eller, jeg kan ta det setet. Pass den her. Åh! Hvor var han? Han er... Jeg har ikke en knappe. Han kommer mild. Det kommer en connector. I godt. Ok, så kommer jeg til å være en i warehouse. Nei, opp til opp da. Simon, det kommer en til høyre for deg. Så vi kan gå og sette da. Ja, men vi kan gå og sette. Hæ? Ja, men vi kan gå og sette, ja. Det er som vi vinner en runde her også. Save kanskje. Ja, bare stikker det, så gir du. Hva står der borte? Å, helvete! Heiko. Hvorfor ta han? Han tar jo mer. Nei, jeg så han! Nei, jeg er ikke tøk. Åh, hjelp. Ser vi av igjen, eller? Ja. Nei. Er det in-game? Ja, jeg. Er det langt? Jeg. Ikke. Nei. Spar til den. Akkurat 1100 dollar donations. Første er det tom. Helvete. Det er den verste første noen gang, tror jeg. Det er en CT. Ja, helt CT. Og det er en i window. Der, pass det! Nei, bomba, pass det! Helvete, en granat! Gitt det! Han headshotet meg i lufta. Med sniper. Ja, han er ute, men jeg kan ikke. Nytt takk, jeg var jumped og sånn avgjørt. Ok, hva skal du få meg her? Det er en jungle, eller? Jungle? Så, en rett. Du kan ikke gjøre noe sånn, ikke? Jo da, men vi går en gang. Nå har jeg ikke penger. Jeg går ikke på en. Skal jeg droppe til det? Skal jeg droppe til det? Nei. Gjerne. Bare spar på den. Nei. Skal vi ta B? Ja. Ikke faen, jeg går midt. Hvor langt er det da, må du si? Nei, 10 runder. Faen, jeg glemte flash. Jeg prøver alltid å stå igjen på bøtten igjen borte. Ok!
Ja, men jeg gjør tydeligvis det. Jeg ga han ikke noe skade, men blodet spruta på han. Den er god. Den er god, jeg er ikke sikker på deg da. Hæ? Helvete satan, sier den her. Ja, det var en annen da. Bare hold her kanskje da, det kanskje. Nei, jeg tror selger du den, fin. Det kommer en... kommer en ugin. Pass bak oss med den, jeg må passe, ja. Jeg må passe den liten gang. Han har hittet 86. Fin. Sånn bak det der. Flip av, oss med den, kom. Så bytte. Det rekker det. Kommer den til underground, dere? Rekker det, ja. Flip av. Ja, jeg rekker det. I'm lagging. Ja, det var en helt elendig runde. Det er den basen man fikk. Rett under hjørnet. Nei, Øsmin, jeg hater den der jævla våpen. Jeg skulle være... Ja, men jeg vet ikke, det var jævlig feil, da. Spy med ansiktet. Stubbeste våpen jeg gikk for, jeg. Skal vi rushe dem? Nei, jeg kan lokke dem, jeg. Gå og ha dere. Ok. Vi bare venter her litt, da. Ja. Vi gjør ikke det. Bare er klart å gå inn. Han på kart kommer til å drepe meg før jeg kommer ut igjen. Vi går foran denne gangen. Make some noise, man. Så ikke vi setter på den jævla kvalm han er. Ja, og jeg håper. Han har hittet for 90. Fin er kold. Møgge. Hva rusher jeg til sånt? Tunnel, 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 opp, tunnel, jeg vet ikke faen heter det, tunnel etter han. Mot i mål. Vil du reise, eller? Stille. Før i helvete. Snitt han ta med en her. Ja, da var jeg tilbake på Ekko. Det er ikke veldig bra. Nei. Ok. Hvor skjerper han? Silve 4, vet du. Hvor går vi? Ja, innskyld. Skulle ikke vært med. Nei. Vi er så bedre. Der da. Faen, vi går til fers igjen. Helvete, kommer opp til vampen. Ok, han er helt syk. Han kommer til å pike ned. Blir du til ako? Han tok meg med en gang. To mid, to mid. Nice. Hopp, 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 til venstre høyre for deg. Venstre høyre. Nå sier hvem som du spectator, Anders. Hæ? Nå sier hvem du spectator, sier... Sånn, ja. Han er opp, rett opp. Er det noe window? Åh, nei, det er noe sånn pil her, for faen. Takk for hvordan, så er det. Instaving, snitt. Snitting tears. Hvordan fann er det? Nei, det er hvor du ser noe, Oskar. Det er 1-1. Jeg går og planter på, da. Hva er stillingen da, den, sa du? Skal jeg plante? Ja, jeg går og planter på, da. 9-3? Ja. Nei, klarer det her. Jeg har punget sitt i setet på 0. Jeg har sjekket i setet. Ja. Ja, det var det. Nice. Det var hvis ikke noen grunn til det. Det var en fin runde, gutt her. Nei, jeg kjøper av. Nei, jeg kan ikke kjøpe av. Skal vi samme vei, eller? Ja. Ok, nå har jeg fullt ut for deg. Hvor er jeg? Så jeg går midt i dag, altså. Hva går uke dere? Nei, en vil du. Jeg flasher her, det kommer! Faen, den kommer CT, og så kommer det en som går rundt, trekk. Her. Nei, hva? Ok! Ok! Vil jeg ikke? Ja, bullshit. Så jævlig bullshit. Han traff 8 hits på meg. Det er en tulling der. Pass oss, men han kjem. Soldaten han kjem. Mistenker han for her. Helvete.
da. Jævlig tenker jeg å si på den fyren her, altså. Jeg må trene kjøres. Nei, ja. Kjøre en liten eske nå. Her blir det desert. Jeg rusher må jeg. Rusher hva? Er det bare smoke? Alle andre går. Jeg har smoke, jeg kan smoke window. Det er window. Ah ja, sagt det litt tidligere. Ja, det var fint teknet en sånn som er det. Ja, site er ganske kul. Bak deg i langset, tror jeg. Nok så mange. Ja, site, ok. Er meg vasken igjen, eller? Din vasken. Jeg klarer det. Han camper sikkert bomba. Sjekk window. Smoke window, så er han sikkert for motsatt. Nei, Simon. Oi, helvete hvor var han da? Jeg. Han bak meg? Nei, han står under den åsmål, under det der borte. Til høyre, litt under, ned under det der hvor det skal be. Hva er undergang? Undergang. 30 sekunder. 30, ja. Han står der. Meget. Robben, jeg er det.